Hvis du er single og skal sjekke opp noen, er kontaktannonser tingen? Er sosiale medier tingen? Nei. Ifølge Kjetil Rolnes faktisk i Dagbladet her, så er faktisk det nye kjøkkenmarkedet, det er på ICA. Den plussgruppen av menn, kanskje på godt over 30 pluss, har du funnet at ICA er liksom måten å pelle opp dagen på? Ja, men jeg vet ikke hva, jeg heter det, jeg tror ikke det noe. Ja, men de har en stor attraktiv kjøttdisk der, så hvorfor ikke tilby litt ekstra, jeg tror hvorfor ikke. Ekstra pølser, liksom. Lett ekstra pølser, ja. Ja, men hvordan liksom tilnærmer du deg de motsatte skjønn? Står du ved frysedisken og, ja, har du, lurer på, hva skal du ha til middag i dag? Har du ikke smakt egentlig middagspølse? Ostepølse kanskje, men litt sånn juicy stuff, litt sånn... Du må jo være ganske nøye på hva de har i handlevognen, for hvis du... kom bort en dame, så har du fylt opp med liksom, tre pakke tobakk og Grandis og en halv liter cola, så liksom da hjelper ikke om du har lest off yes, girl, så det... Vet du hva? Jeg må ærlig si at jeg har gjort dette. Du har gjort det? Du har prøvd å sjekke det her på ICA? Jeg har det. Men var det ICA eller Rema? Det er viktig. Nei, faktisk, det var faktisk ikke ICA. Ah, men du har ikke gjort det. Det var spar, ja. Sparte du på noe? Ja. Nei, faktisk, det gjorde jeg. Da var det lenge siden du hadde sex, og det var nok muligheten til å ta dame 40 pluss. Så. Ja, det var det jeg tenkte. Vi er alltid disponert. Nå er vi spent, Jan. Så liksom, skal jeg si hva jeg gjorde? Spar deg milfdisken, rett og slett. Ja, det gjorde jeg, det var at jeg handlet noe som jeg vet smakte jævlig godt. Så gikk jeg bort, og så sa jeg, synes du det der smaker veldig godt til middag? Og så sa jeg, ja, skal du være med hjem? What? Funker dette her? Ja. Var dette funket? Nei. Du prøvde. Ja, jeg prøvde, men altså, jeg mener at busstopper, det mye, mye bedre enn ICA. Busstopper? Ja, det ikke kødd engang. Hvis du får kontakt med noen på en busstopp, så jeg for det første på vegen hjem. Du slipper å ta med deg hjem. Med tanke på, på hvordan ser hvordan norske, jeg ser mønstre på hvordan folk setter på busser i landet her. Ja. Alle vil helst unngå å sitte ved siden av noen. Ja. Kanskje ikke akkurat, de gjør ikke det for at de venter på en rette. Jeg tror kanskje de gjør det for at de ikke har lyst til å ha noe selskap som rode. De har lyst til å komme seg til. Ja, men det er derfor du skal ta dem på busstoppen, ikke på bussen. Hvis du tar dem på busstoppen, så har du allerede laget en relasjon mellom dere to. Så derfor så kan du sette deg ned og begynne å prate med dem på bussen. Du spør sånn forsiktig, ja, er det greit at jeg sitter her? Har du prøvd det også? Ja. Har det funket? Ja. Det har funket? Ja. Du har fått med noen hjem fra buss? Nei, jeg ble med dem hjem. Og purte. Fra hvor, sa du? Purte. Hva er buss? Det var en 10-årbuss. Fra 10-årbussen klarte du for... Tror du det var Thor-bussen? Ja, Thor-en, så hadde det vært... Nei. Men her står det at... Da har vi en ekstra opp, jeg kan ikke gjøre det. Ja. Her står det at sixpack og pizza er helt perfekt å ha en vogn, faktisk. Ja, vel! Ja, fordi at... Nei, hør nå. Da leter det sånn Frode Øvlig damer som de finner på. Ja, men hør nå. Fordi at damene får medynk. Og det litt sånn, du blir litt sånn stakkarslig type, så ikke helt, så de får litt sånn lyst til å forbarme seg over da, sånne ting. Hvem er som mener dette her? Det er en fyr som fortalte til han der, Kjetil Rolnes. Ja. Ikke hvor patetisk det er, altså, det er ingen dame som puler noen for medink. Jo, det er det faktisk. Det er veldig mange som gjør det. Jo, det er, skal jeg love deg at det er. Skal jeg love deg at det er, faktisk. Nei. Hvor faen var det i løpet av 1,5 år? Hvor var du når du var i 20 år nå for at du skulle ha dame på litt over 40? Det er ja, kjempe, jeg gikk på Engel, altså jeg gikk på Sakarias. Eller han krokebar da. Ja, Sjøboden. Eller så var det på, hva heter den der som er rett ned i gapet her? Skipperstua? Ja, der. Du har vært og sjekket dame på Skipperstua? Nei, jeg har ikke det, ikke der. Men det lille det har vi. Stort sett busstopper og Rema og Spar, men... Meny er veldig bra. Ja. Oi, sa. Men jeg skipper så, det gikk resten. Ja, folk mellom 40-50 som er skilt, er ikke klar for noe nytt fast forhold. Men vil ha noe uforpliktende spenning og moro. Ja, så det er sånn, 40 pluss opplegg dette her, altså. Det er MILF-disken. Ja. Ja, du kan bare kalle det MILF-disken. Det er MILF-avdelingen. Men det begynner faktisk å bli veldig populært, jeg får noe ut. MILF? MILF, ja. Ja, faktisk, nå blir det sånn status. Før var det litt sånn at hvis du sleit litt med å få det noe, så var det bare å gå på en av disse pubene, så disse her MILF-damene, sånn alenemødre i 40-årene, hang på, og så liksom ble det butikk når de var blitt litt full og sånn. Men jo, liksom, det var liksom pornobransjen gjort det liksom til status å ha seg med MILF. For nå er det liksom et kamp om de også.
Hva skal desperate gutter til slutt hendene seg for? Det blir faktisk eldre bingo neste år, så de, ja, det blir eldre, altså for klare å... Altså, fint, du Gunnel, faen, da er det snart bingo her. Da blir det en vankere liten belønning. Ja, det... For å si det sånn, det kom til dere sikkert å komme et program som heter MILF på TV, om ikke så lenge. Jeg vel copyright for den, forresten. Du copyright for programmet MILF? Ja. Jeg tror nok pornobransjen allerede har lagt en filmserie på minst 100 filmer av den allerede, så det det. 100? 1000? Ja. Kanskje 100.000 snutter med MILF. Jeg lurer på hvor mange av de scenene med MILF som ikke handler om at de puler kameraten til sønnen. Det godt spørsmål. Det liksom... Det ikke så ofte det, tror jeg. Nei, men som regel... Da står det som oftest mom, fuck, friend of someone. Jo, men som regel så det alltid noen sånne der scener med... Og hei, John hjemme? Altså, eller tar du kjæresten til datteren, for eksempel? Ja. Sånn, nei, han har ikke kommet hjem fra universitetet enda. Det sånn, jeg snublet på kukken, jeg begynte å suge. Ja, så sånn, og beklager, fru Jonsen, da skal jeg gå igjen. Nei, du kan jo vente litt, og så bare... Oi, jeg snublet og falt på kuken din. Ja. Oi, sånn, nå puler vi. Du er så ung og hard, og du er så overraskende... trang for å være i midten av 40-årene og har født to barn. Å ja, du får meg nesten til å komme faktisk, fru Jonsen. Tenk at jeg fremdeles har mulighet til å få unge menn til å komme. Det så fascinerende. Det var liksom ikke det med å ta den ut heller da. Så han var i din egen verden, han og Anders. Nei, det her høres jo... Ja. Jeg har jo aldri sett en sånn MILF-klipp, men er det noe sånt det går ut? Du har bare hørt alle andre sitt. Ja, men du klarte det faktisk veldig urett. Ikke noe cirka noe sånt det går ut på, liksom. Det blir liksom som Anders dubber. Anders blir nye Harald Mæla, dubber alle stemmene. Både kvinnen, mannen og alle orgasmene i en polofilm er hvordan... Det er Anders hele veien, bare en liten endring. Altså, liksom tre nøtter til Askepott, liksom. Det er bare liksom, Anders er alle stemmene i en film. Nei, når jeg var ung, så tok jeg... Når jeg var sånn i tenårene, så ringte jeg på til kameratene, og så kom mødrene ut, så sa de bare, Petter er ikke hjemme, så jeg bare, jeg vet. Du gjorde det, ja. Hvem er Petter? Ok, nå skal vi ta... Nei, det var et eksempel! Altså, jeg vet ikke hva Petter gjør, men poenget var jo at... Du, hvis du kjenner Anders, Petter, det er sånn at hører med mor din litt. Nei, for du er født og oppvokst på Os, ikke sant? Mm. Så før, du startet nesten før ordføreren var nesten inspirert av deg, han da. Ja, men det blir jo litt annet der, for han gikk jo hinveggen. Hæ? Han gikk jo ikke på MILF. Nei, men så... Det var det som poenget da. Men så, ordføreren går på videregående skolen, så gikk Anders på ICA. Ja, fristisk på ICA. I bleier, kom her. Heleisen, baby. Hva skal du ha til middag i dag da? Er det plankestykk? Jeg har ikke tenkt på det, jeg måtte for. Det blir nok det, gutt. Nei. Det blir nok en vostakår, gutt. Men, for helt ærlig, det er faktisk et triks i det der. Ja, det er det. Men jeg så en sånn, faktisk, en snutt av en sånn dokumentar om det da, en britisk greie om... Du så tilfeldigvis en dokumentar. Ja, nei, jeg så litt. Det er tilfeldig historien du kan oppgå. Nei, jeg så litt av en. Var det Candice og Ola? Jeg så litt av en sånn her greie. Og liksom, jeg synes ikke det så særlig vellykket ut. Det var sånn, toppen fikk de kanskje et telefonnummer, liksom. Men det var ikke sånn der rett på sakopplegget, ikke helt tatt. Men det har faktisk litt gjennom hvordan du gjør det, og hva holdning du har. Altså, du kan ikke bare gå bort og si, hei, du, jeg har handlet pils og pizza, du står hjemme og hjemme og drikker det og spiser det, liksom, så kan vi pule i tillegg. Det er ikke det du gjør. Det vil jo funke på noen, da. Ja, selvfølgelig. Jeg prøvde egentlig på 7-Eleven, meg, deg og Grandis, men det funket ikke særlig bra. Nei, vi må kjøre litt musikk her. Fate No More, Easy.